Her har vi da en liten videosnutt av en Bavaria 30 Sport. Her har vi sittegruppa hvor det er plass til 5-6 stykker ved siden av førerstolen. Bakerst ser vi den store solsenga hvor motorrommet er under. Der er det mulig å få seg litt sol på sommeren. Targa-bøylen med lys i, den strekker seg der rundt hele båten. Her har vi vettbaren, som man kaller. Vettbar er da en utslagsvask og et, kaller det gjerne et serveringssted på sommerstid. Der har vi luka ned til stikkabinen og et romslig føremiljø. Hvor alt av instrumenter og styrepanel sitter. Der skimte vi også hodeplagget til kaptein selv. Kledelig. Dashen er pynta med duker og måker som seg hør og bør. Vi kan ta en titt ned i salongen. Her nede har vi jo da salongen som kan gjøres om til tre soveplasser. Videre har vi byssa, som vi kaller på sjøspråket, med 230 volt og rødspritapparat, samt utslagsvask. Skaper er det godt av i denne båten. Her har vi styrepanelet, som vi kan styre varme, stereo, og alt av samme knapper som vi har oppe på dashbordet. Vi kan se om vi kommer oss inn i det aller helligste. Her har vi toalettet med utslagsvask og dusj. Hvor vi har sluk i gulvet. Og hvor det mest fornødende blir foretatt. Forholdsvis romslig bad. Vi kan ta en titt inn i stikkluggaren. Her er det da en dobbeltseng med en tresete sofa. Nok skapplass her også. Og stikkluggaren, den er da under her. Hvor det sover da godt to voksne mennesker. Ellers har vi da luka. Og alt sammen som da går opp til utearealet. Her ser vi da fra salong og ut til utearealet. Med en glassdør for å få det lunt og godt. Går vi da opp igjen og kan se godt hvordan man har tomleplass i en litt romslig campingvogn på sjøen.